Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode her med In The Sims-tur. Først og fremst, jeg beklager for at det tar litt tid mellom Sims-episoden nå. Det sommer, det veldig varmt ute, jeg har fått meg en ny jobb, så jeg jobber veldig mye. Derfor så blir da videoer til The Sims, det blir litt siste prioritet for meg dessverre akkurat nå. Jeg har gjerne lyst til å nyte sola jeg også, i stedet for å sitte inne og måtte lage videoer og måtte klippe og alt som kommer med produksjon av Sims-videoer. Så jeg håper at dere har forståelse for det her. Og jeg har fått litt spørsmål om sendeskjema nå i sommer, og jeg kan bare si det sånn at så fort jeg får mulighet til å filme inn nå, så gjør jeg det. Jeg har ingen faste dager nå. Nå er det bare egentlig litt sånn okkesom. Og igjen, jeg beklager det så mye, men sånn blir det. Det er som sagt sol, det er sommer, det er jobbtid for meg. Sånn blir det bare. Og det tar veldig mye tid å lage videoer, så igjen, sånn blir det bare. Så det som skjedde i siste episode, nå har ikke jeg fått spilt på lenge, det tok nesten, ja det tok litt over to uker før jeg fikk tid til å teste årstider. Jeg har fått spilt Indies eventyr nå på tre uker, så det er ganske lenge siden, jeg husker ikke alt. Men vi er på ferie, vi har finnet oss en skattekiste som vi nå er på vei til å åpne her, skal vi se. Du, vi må jo nesten bare ha et bilde av akkurat det her, her har vi jo egentlig bare thumbnail med en gang. Hvor fantastisk er ikke det når det her skjer? Men det vi må gjøre først og fremst er å fjerne den der plønnbobben over der. Da tar vi da og skriver H0. Grunnen til at jeg kan skrive H0 er fordi jeg har den shortcut-modden, og den redder seriøst livet mitt, altså. Så da går vi bare litt frem her, og så dukker vi bittelitt her, og så kan vi kanskje gå litt mer sånn. Nei, ikke så langt frem. Kanskje noe her. Starte med en der, og så kan vi kanskje prøve å gå litt mer sånn her. Pling et bilde der. Skal vi se om vi har noen flere morsomme vinkler vi kan prøve på her. Ja, vi bare prøver den. Bedre å få mye. Morsomt at armbåndet hennes er der enda. Men skal vi se, det er alltid morsomt med bilder, alt det her, skal vi se om vi kan få en god vinkel her, nei ikke noe sånn veldig, men hvis vi går litt opp da, nei, men vet du hva, vi har noen bilder her nå, det går helt fint altså. La oss se om vi kan få tilbake den plønnbobben, da skriver vi bare H1, så er den tilbake. Hvor fantastisk er ikke det at du kan fjerne den? La oss se hva vi fikk her nå. Vi fant noen simoleoner, 374. Supert. Og vi fant en stripete trefrosk i gull. Åh, den er sikkert mye verdt. La oss se. Bare paus bittelitt inn det. Skal vi se om vi kan finne den her stjerne. Det var ikke den her jeg fant, nei. Var det den? Nei. Men jeg har... What? Ok, hva var det som sto der? Stripete trefrosk i gull og kvarts. Ok. Men hvor er den der da? Fikk jeg ikke en frosk allikevel? Jo, her er den, vet du. La oss se, der! 8012 simoleoner, kjempeærlig, det kommer veldig godt med. Hvor lenge er du? 5 timer igjen. Vi har ganske god tid da. La oss se, hva mer kan vi gjøre her nå? Egentlig ikke noe særlig mer, men det vi kan gjøre da, er at vi går tilbake, og så... Jeg husker ikke helt om den portalen er åpen enda til tempelet. Nå er jeg helt desorientert her. Hvor er jeg? Hvor er du? Der er du. Flott. Hvor skal jeg gå nå? La oss se. Jeg blir helt desorientert altså når de gjør det her. Da kan jeg nok ikke dra gjennom til tempelet riktig enda, tenker jeg. Men du kan gå og grave opp de to her.
Og så den her stengt. Nei, den stengt. Det noe mer her som kan fjerne? Det noe mer her da som åpent nå som jeg kan gå igjennom? Der det noe åpent. Rydd vei med bare hendene. Se på her. Her sitter en sånn liten papegøye. Whoop. Jeg går inn i den modusen her, så ser vi det litt bedre. Men se her. Liten papegøye. Å, søt! Den glitcher litt, men den veldig søt. Paparapa, papagøyen! Indi, hvor du? Du på vei tilbake her nå, for å da komme deg gjennom der. Hva skjedde nå? Hvorfor ga du opp? Nei, Indi, seriøst. Hun driver og slår på knokla sin og sånn. Dette burde jo ikke være vondt for henne, hun har jo ikke noe kjøtt. Det jo bare bein. Kommer du deg ikke gjennom, eller? Hva greia? Det egentlig litt fantastisk å bare følge med på hva Indi gjør her. Hun gjør så mye rart. Plutselig så bare vrenger hun hodet rundt og... Egentlig litt freaky at du står sånn rett foran deg og bare... Graver. Skal vi se? Der kommer vi igjennom, og da kommer det sikkert opp en sånn oppgave her nå snart, som vi skal få gjort. Mystisk egg. Indi kjemper seg gjennom jungelen da hun nesten snubler i et stort, underlig egg som ligger på bakken. Hvem vet hva slags skapning som skjuler seg på innsiden? Hva skal hun gjøre? Lage være, undersøk merkelig egg. Da bør vi ha gode ferdigheter i rakettforskning, og det har vi ikke. Så jeg tror at vi lar egget være, fordi vi vet ikke hva det er. Indi lar egget ligge, men hører plutselig noen lyder fra buskasse rett ved. En diger skapning stikker hodet fram og spyr ild mot henne. Hun løper i sikkerhet og unngår så vidt å bli svidd. Oi, shit. Det det der kongelige badet. Ikke noe spesielt som skjer der. Men vi kan jo dra opp dit og se om vi kan finne noen skattekister og sånn. Jeg husker ikke hva som oppi der. Det litt dumt at vi ikke får dratt ned i den der liksom-tempelet. For der det noen sånn skattekister. Det egentlig veldig fint noe der. Da vi her. Det en person der. Kan du ikke gå og snakke med henne? Spør om det ruinene bare gjør et eller annet, for hun trenger definitivt sosialt her. Hun så desperat etter å snakke med noen. Men mens du gjør det der, så kan jeg se om jeg kan finne noe her. Den her kan du jo... Egentlig så kan vi bare så etablere et sånn gravningssted der. Det jeg ikke liker med denne pakka her, at du får ikke noen beskjed om hvor lenge igjen du skal være på ferie. Det synes jeg egentlig litt sånn kjedelig. Kan du bare spørre henne om jobb? Og så kan du... Skjelettskremming? Hva det for noe? Hva det? Gabrielle arbeidsledig. Ok. Hva i alle dager? Ok! Strekk ut. Kan vi prøve det der en del? Det var bare helt fantastisk. Ok, vi må pause her. Så. Ok, tøm. Nei, seriøst. Å, få den der headline-greia. Indi. Vi må få med henne nå, da. Herregud, that face, altså. Fantastisk. Skal vi se om vi kan... Herregud. Herregud. Jeg vil tillegge så hås at jeg får nesten ikke fram noen lyd fra halsen. For det som er greia at på jobb så har vi airconditionen på ganske ofte, så de tuller helt i stemmen den for tiden.
begynner å gråte. Oi, de bare gjør det hele tiden i kylling. Hva skal du? Se på den. Ok. Nei! Ja, ja. It was fun about it lasted. Hun en sånn alien. Så hun fortjente det virkelig. Skal vi dra gjennom her og se om vi kan se om tempelet åpent igjen? Det en dag av ferien vår. Ok. Hvor tempelet? Tempelet? Nei! Tempelet ikke tilgjengelig. Det et eller annet mystisk som foregår. Ok. Men vet du hva? Det vi kan gjøre da, at vi kan... Nei! Nå gjorde jeg noe tappe her. For jeg kunne begynt å lage et sånt utgravningssted mens jeg ventet. Så det kan vi egentlig bare gjøre med en gang. La oss se om vi kan finne en her i nærheten. Jeg lar tida gå sånn at... der den. Etablerer utgravningssted sånn at da den... når det tempelet klart, sånn at vi kan komme oss inn igjen. For det hadde vært veldig fint om det snart klart her. Fordi vi har bare en dag, og det tar fort veldig mange timer å være inne der. Så mens du gjør det, så følger vi med på den her, og da bare hopper jeg fram. Hva skjedde her nå? Overoppheting av å være varm på grunn av temperaturen, det sånne årsider ting. Når simmene blir for varme, må de ha på seg lette klær, eller gå inn for å kjøle seg ned. Oi, shit. Det tenkte jeg ikke på, at klærne hennes kanskje har varme for henne nå. Jeg tror ikke at jeg har noen lette antrekk til henne nå, for vi i sommertid. Hva det du har her, Indy? De kanskje litt tjukke, alle de antrekkene her. Kan du bruke den der, da? Oi, Indy har fått uventet gjester. Edderkopper! Indy vurderer først valget som da kommer logisk frem til å beholde roen. Kanskje nok til at edderkoppene lar henne være i fred. Ok, men hva skjer med den her? Altså, det skjer ingenting her. Så det jeg tror vi prøver på her, at vi bare går inn her, og så drar vi tilbake igjen og ser om det i orden nå. For det har tatt noen timer nå, så det burde snart vært klart nå. Som her, og så hvis jeg prøver nå å reise tilbake igjen da. Hva skjedde her på den porten da? Den ikke tilgjengelig. Jeg tror ikke at vi rekker den der, altså. Og der var det en lyd. Det var en sånn bloop. Nei. Still nothing. Jeg vil inn i det tempelet før jeg reiser hjem. Åh, se på den her. Så søt. Det så mye detaljer de har lagt til her. Nei, men vet du. Hva var det som kom tilbake med en halv dag? Ja, men da får vi bare reise... Vet du hva, vi kan reise hit, og så bare tar vi vare på oss selv litt, grann sove litt. Jeg tror ikke behovene var sånn superdårlig, siden hun var et skjelett, men det greit å bare få spist litt grann og sånn allikevel. Hun er konsentrert fordi hjernen overvinner naturen, av å unngå edderkoppangrep på et tykt vis. Å unngå fare med logisk tankegang er mulig når man bruker litt tid på å lese bøker. Nice! Og så er hun munter av å være i nærheten av det kongelige badet, men det er hun ikke, så den har bare tydelig tenkt seg opp. Er du snart ferdig med salaten din? Det er det. Oi, hun har nivå 9 matlaging, det hadde jeg glemt. Indy har lært oppskriften på kyllingvok og chiopimi. Hun kan også gi matlagingstips til andre semmer. Klapp igjen, Markus, jeg gidder ikke å dra på spøkelseskveld. Vi kan gjøre litt mer sånn når vi kommer tilbake til byen igjen, men det tar fort litt grann tid, og vi har faktisk et mål her. Vi må få gjort litt grann med det huset, for det er ganske mye der. Hvordan det ligger den der, husker jeg ikke engang. Det er litt sånn der long lost prosjekt. Ok, hyggelig, Indy. Hun fjerter. Du kan gå og legge deg, og så forhåpentligvis så er da tempelet klart igjen til hun står opp her. Der hun våken, så du kan gå på do, og så kan du gå inn i dusjen. Egentlig så kunne hun synge i dusjen, for da sniker vi oss litt opp på sangkarrieren, for den ikke god.
Hun egentlig litt sulten igjen, så hun kan gå og spise litt frokost, og da kan hun ta en fruktsalat. Du har 24 timer på å betale før vannet stenges av. Det må vi faktisk ikke glemme. Hvor mye de regningene på? La oss se, 23.030. Ok, men det vi skal ha da 23.282 etterpå, så da bare tar jeg og betaler de nå, og så fikser jeg det etterpå. Der de betalt, så da skriver vi da inn testing sheets her, og så skriver vi da inn money 23.282, for det var det vi hadde. Sånn, da den tilbake, og så kan jeg da, skru av igjen testing sheets etterpå, for det ikke noe vits at den står på. Men det du skal gjøre nå, Indy, at du skal tilbake til jungeren, og hun skal prøve seg på da den, det tempelet en gang til. Forhåpentligvis så det åpent igjen nå, for det sto vel at det kom tilbake om en halv dag. Det jo ikke en helt halv dag enda, men sånn cirka i hvert fall. Så vi prøver. Det tar jo litt tid før vi kommer oss opp dit igjen også. Se. Der porten. Går vi gjennom den. Hun har ikke noe særlig behov nå, annet enn at hun burde snakke litt med noen snart. Og så den klar. Yes, da kan de høste alt her. Det litt greit å ha med de oppover. Det var alt som gikk an å høstes. Super. Og så, skal vi se, hva det her? Den ikke åpen nå. Greit. Går vi over her, så ligger det da et sånn utgravningssted der. Kan du da gå og grave den? Etter det, så kan du da gå gjennom den porten der. Hva fikk vi penger for nå? Åh, royalty report. Nice. Og så litt sånn halvveis. Ok, da vi der nå. Så det betyr da at ja, yes, tempelet klart. Da går vi gjennom den portalen her. Skal vi se. Åh, nei, det bare 4 timer. Langt under jungeren det noe som ser ut som en eldgammel pizza. På toppen ligger det en blank skatt. Tydeligvis plassert her som en slags offergave. Den bare ligger der. Så skal inn i ta den, eller la den ligge. La det være, eller ta den, da bør vi ha gode, det har vi. Vi har veldig gode ferdigheter innenfor selvodoradisk kultur. Så da tar vi den. Fanget skatt. I samtaler med lokalbefolkningen har Indy hørt rykter om at det skulle være en skatt som dette jungelen. Ved å huske teksten til en gammel folkevise fra området, følger hun en sekvens av steg som på trygt vis deaktiverer fellen skatten og bakkoppet til. Nå det bare å ta skatten. Nice. Ja, vi skal gå til den. Jeg håper at vi klarer det. Det bare 4 timer. Vi burde klare det. Vi burde klare det. Det kan ta litt tid, men ja, jeg håper så inderlig at det her går. Ok, nå må vi være harde på den her pausegreia. Jeg kommer ikke til å fokusere på alt det her nedover. Kanskje litt dumt, for det burde jeg kanskje gjøre. Men vet du hva, jeg har virkelig ikke tid til det. Hvor den felletingen? Der den. Kan du gå og aktivere? Ok, jeg vet ikke noe av den. Så gå og undersøk den. Fort som fy. Ingen av de utløserne. Det en annen her da? Det må jo være det. Åh, der den. Gå og... Ok, jeg kan ikke aktivere noen av dem enda. Gå og undersøk den. Jeg kan gjøre det, men jeg vil ikke. Ok, noen her. Ok, men da du tydeligvis den der. Den var jo ganske enkel. Åh, nå jeg litt sånn halvstresset. Der kommer vi oss forbi den der. Vi har fått vidundersmak som en vildsignelse. Ok, I don't care. Jeg bare ute etter skatten her. Hvor kan jeg få skrudd av neste her? Kan jeg se om jeg kan aktivere noen av dem enda? Nei. Så gå og undersøk den der. Kjapp, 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 kjapp. Hvis jeg får tid til det, så tar jeg de her høvdene etterpå. Men jeg må bare kjapt inn for å hente skatten. Ok, noen der. Åh, herregud, nå jeg så stresset her. Ok, nå det den. Det hjelper jo ikke å bare snakke fortere, for jeg kommer jo ikke noe fortere forbi. Men skal vi se, hvor skal jeg gå nå? Kan du, det noen av dem, kanskje? Hvis vi går og undersøker dem der. Jeg må bare snu kamera sånn at jeg ser hva jeg driver med her. Kom igjen nå, Indy. Noen kan muligens. Det en av de. Gi et kompliment. Det nok sannsynligvis det.
Da har vi tjent 581 simulaner på grunn av fridagen min. Nei, feil aktivering! Nei, nå tisser jeg på meg! Ok, men da er det muligens da den der. Prøv! Inni! Nei! Aktiver den der! Kom igjen! Nei, feil aktivering! Filleren! Da er det en av de her. Det må være en av de der. Ja, greit. Tiss på deg. Nei! Ja, vet du hva? Forleng bare med en dag. Vi må få tak i den skatten her. Nei, klappe, Markus! Ok, en av de her. Da kan vi egentlig bare slappe litt mer av, for nå måtte jeg ta meg en hel dag ekstra her, så... Ok, India har fått bedre logiske ferdigheter etter å unngå katastrofen på hengende håret. Ok, da var det tydeligvis ikke den. Da prøver vi neste. Yes, den var det, vet du. Hvorfor gikk jeg ikke bare på den med en gang? Kan du gå og undersøke den her? Ingen av de utløserne. Da prøver vi den her. Ingen av de heller. Ok, men du kan gå og åpne den der. Er det noen flere sånne her da? Kan du gå og undersøke den? Vi fant et trefrosk i gull med juveler. De er ganske mye verdt, så det er egentlig bare bra. Vi lærte ikke noe nytt av den undersøkelsen. Filleren, altså. Yes! India har fått bedre karismaferdigheter etter å unngå katastrofen på hengehåret. Ok, da går vi videre. Feil aktivering. Greit. Prøver vi neste. Den var det, vet du. Da er skatten her. Så kan vi da gå og åpne den. Og så åpner vi den etterpå. Vi har forferdelig behov her nå. Åh, stakars Indi. Der fant vi 220 simoleoner. Og Totokalama-relikvie. Der fant vi hovedskatten. Da fikk vi 3420 simoleoner der. Og så fant vi en solskinn-trefrosk i junkvilist og gull. Og to trefrosker som surfer i hematitt og gull. Etter at jeg er ferdig med å grave ut alt det her, så bare reiser jeg til byen igjen. Sånn at vi da kan få fullført noen behov her, fordi de er helt elendige. Så da går vi hit, og der er det åpent. Så vi kan da bestille mat fra den hemmelige menyen. Bare fordi vi kan vi da ta en kurant. Hva er det du selger av? Selger du noe spennende? Absolutt ikke. Ikke noe spennende der. Åh, det er en sånn her en. Burde egentlig ha en sånn en. Men det er ingen som står og selger der. Filleren. Ja, men da får vi vente til den selgeren der kommer. Så håper jeg at du kommer og setter deg med meg etterpå, sånn at vi da kan snakke litt sammen. Katarina, kom hit da. Kan vi ta en vennlig introduksjon? Please sit down. Sitt og prat her. Da er den 4 timer igjen av ferien. Den er grei. Vi drar tilbake i dag. Men vi må fortsatt få opp litt sosialt her, for den er fortsatt ganske dårlig. Den raser opp ganske greit her nå, men det er fortsatt en vei å gå. Vi har 29 000 simoleoner her nå. Den blir mye bedre når vi da får solgt litt. Så jeg tror nå kanskje at jeg prøver å selge med den der sånn her. Jeg husker ikke hva det heter akkurat nå, men står det noen her nå? Fordi jeg trenger en sånn. Så kan du gå og kjøpe den jungelmarsjetta der. Fordi jeg trenger det, virkelig. Takk for at du kjøpte den. Takk i like måte du. Kan vi finne igjen den vennen vår her? Kan vi gå og sette oss her, og så snakker vi videre med Catalina? Det vi egentlig kunne gjort, er jo å se på... Du, Catalina, ikke stikk av. Er å se på skyene. Fordi da... Nei, Catalina! Where'd she go? I miss you so. Da kan vi gå og snakke med hun her. Ikke stikk av da, og så må hun bare stikke fra meg. Å, herregud, værvarsel i dag. Hetebølge. Å, herregud. Hun er alt for godt kledd i dag, tror jeg, til at det kommer til å gå noe særlig bra. Dette er noe jeg må vende meg til, det her med vær og sånn. Fordi jeg er vant med å spille evig sommer, da jeg har vært 4 år med det nå. Så plutselig så kommer det da kulde og vekslende vær. Men
Vi kan bare avbryte og avslutte nå. Men jeg vil bare sjekke kalenderen min før jeg da avslutter episoden her nå, så vi kan da gå gjennom og se på den. For da ser vi litt hva som kommer og sånn, og når det kommer. Den kalenderen liker jeg egentlig veldig godt, skal jeg være ærlig. La oss se hva som står på kalenderen din, Indy. Sommer i Vindburg, utrykt for regn. Det høres ut som sommer i Norge. Men hva skal du gjøre? Du skal på jobb i dag. Det blir nok ikke noe av, fordi hun var ferdig nå nylig. Og da skal hun ikke på jobben før mandag. Greit. Så da har vi egentlig bare hele helgen til å da få solgt det som vi da kjøpte. Vi kjøpte det ikke, men vi fant det i jungelen. Og så på torsdag så er det høstfest. Det gleder jeg meg skikkelig til. Og så er det vinterfest. Og så er det, herregud, nyttårsaften. Og plutselig så er det kjærlighetsdagen. Det går så fort. Det går så utrolig fort. Når er det India bursdag? Det er tydeligvis lenge til. Har du noen gang bursdag egentlig? Har jeg satt på aldri? La oss se. Spill? Utaldring? Simmer som spiller med? Nei. Ok, så vi aldrer ikke, altså. Men det er egentlig bare helt greit, egentlig. Men da tror jeg kanskje at jeg avslutter den episoden her nå. Takk for at du har sett på nok en episode med Indisenter. Legg igjen en tommel opp. Klarer vi mer enn 10 tommler opp den gangen her? Jeg utfordrer dere. Legg igjen en tommel opp hvis du liker denne videoen her. Del med vennene dine. Subscribe meg hvis du fortsatt ikke har gjort det. Og så ses vi plutselig igjen. Ha det bra!